I dag så har vi gått sommerstien mellom Skyhytta og Ødemørk. Og den jeg anbefaler, for den jo virkelig kjempefin. Mange små og smale passasjer og trær helt inntil stia. Og bakker og fjelltopper og ja. Ta en kikk på videoen, så ser dere hva jeg mener.
er stille. Her er det ikke mye lyder, du. Hæ?
nå. Ja, her ramlet ned et tre på veldig kort tid siden. Ja, det har ramlet ned akkurat langs siden på stien her. Passer akkurat. Noen ganger har vi veldig flaks.
Ja, her kom vi da endelig fram til Ødemørkstua. Og på veien tilbake passerte vi Dolly og Donald Duck, som hadde det utmerket i eget tjern. Og en liten stålorm som lå rett på nedsida av klubbhytta til Sjefrundklubben. Og noen meter unna der så kom vi for øvrig over følgende skilt. Velkommen til Norsk Sjefrundklubb. Vis hensyn til andre på treningsområdet. Løse hunder er forbudt. Fjern eventuelt ekskrementer etter din egen hund. God folkeskikk gir OK trivsel for alle. Selv om dette skiltet er noen år gammelt, da, så gjelder det nok akkurat det samme i dag.